Når det blir utviklet et nytt produkt, og det skal lanseres, så vil utvikleren promotere med info om hvorfor nettopp du trenger dette produktet. Uansett om det gjelder en helt ny ting, eller en mobil, eller en helt ny bil, eller andre ting som er helt nyutviklet, for å få flere kunder for dette segmentet. På samme måte vil de som selger narkotika til andre, prøve å komme i kontakt med folk som er rike, eller fattige, eller gamle, unge, etc. for å promotere det de skal selge, narkotikum. De første gangene blir det kanskje delt ut gratis. Når behovet oppstår for at en som har fått det gratis, da har fått en falsk glede, en falsk følelse for å få behov for dette produktet igjen, så tenker ungdommen, dette hjalp kanskje for meg akkurat nå. Mens i realiteten så er det slik at narkotikumet virker som en fugl som stikker hodet i sanden fra alle problemene vedkommende har. Du vil ha problemer, men rusen gjør at det ikke merkes eller føles så ille. På samme måte som de som er avhengig av sex, kanskje. Hvordan blir noen avhengig av det? Det må jo være noen som har brukt de i en periode. Nå er behovet for å få sex der, og det var det ikke før de ble brukt. Så hva gjør en da? Begynner en å få det, eller begynner en å ta det, eller begynner en å stjele det på et annet vis? Ingen avhengighet på narkotika, rus eller alkohol hjelper jo å takle problemer i livet. Men hva om du er blitt avhengig av det fordi du har fått det gratis av noen, og nå plutselig er behovet der? For å løse problemene, så må en ikke ruse seg med hverken det ene eller det andre. Men det er andre måter å løse problemer på. Og da må en ha en balanse mellom skape takknemlighet i gode tider og tålmod i vanskelige tider. Men rus, uansett hvilken form det er, løser ingen problemer.